Verst er at jeg husker ikke om det var noe sånn... Sånn døde folk som kom til liv igjen. Hvorfor er det så masse som raser? Jeg blir skikkelig nervøs av hulen i Skyrim, jeg også. Ok. Sant. Det var denne plassen. Skal vi se. Var det sånn at det var slange, slange og kval? Slange, slange, kval. Har jeg ikke gjort dem det rett, så har jeg bytt skutt i det, sånn som han gjorde. Hei. Oh! Oi, jeg ble så redd at jeg... jeg trøkk litt for fort. Det er en tjene der, tror jeg. Tote! Ok, de er døde. Den er tom. Nei, den var tom, ja. Bok. Thief! Ok. Så nå er jeg en litt bedre tyv enn det jeg var når jeg begynte. Det var ikke noe der. Betyr det at jeg må... Jeg vil ikke ned dit. Jeg har en ekkel følelse av at det er edderkoppen her. Flere enn meg. Nei. Jeg må bare save. Come on, Skyrim. Nei! Det var en stor edderkopp der. Kan jeg... Oi, ikke! Ja da!
Jeg bare må gjøre det på en litt sånn smart måte. Kanskje må bytte bue? Nei! Satt fast i døra, hvis man lurer. Nei! Jeg vet dette er litt pysått, men det er en stor edderkopp det jeg snakker om. Jeg vet ikke helt hva det er som er inne der. Og ja, den skriver, ja. Ja, da ro den ned. Jeg vil bare lure litt først. Jeg vet ikke helt hvem han er, så... Du! Over her! Du gjorde det, du kjellet det. Now cut me down before anything else shows up. Hey. Jeg er ganske sikker på at du kommer til å prøve å drepe meg. Hvor I know how it works. The claw, the markings, the door in the hall of stories. I know how they all fit together. Help me down and I'll show you. You won't believe the power the Nords have hidden there. Does it look like I can move? You have to cut me down first. Sant nok. Jeg tror jeg må bytte øksa med, da. Det kommer løs. Jeg kan føle det. Oi! Ja. Unnskyld, men... Jeg stort ikke på deg. Skal vi se i dagboka hans, kanskje? Skal vi se? Må fære til Hall of Stories for å låse opp døra. Ok. Dere får bare pause videoen og lese selv, for jeg er fryktelig dårlig på å lese engelsk. Jeg tror det er bedre at dere leser det selv enn at jeg leser det faktisk. Jeg vet ikke helt hvor jeg skal hen nå, egentlig. Hvor dragestein var han da? Den var der. Er det ikke... Jo da, det er der jeg er. Nei. Jeg ser døde folk.
Se, han våkner selvfølgelig opp. Hei, Mr. Draugr. Draugr. Så rask du var da. Kom da. Ok, det går bra, Hilde. Yay! Alle tre er døde. Og jeg lever. Ennå. Hjelp. Jeg tror jeg må lager. Jeg vet, jeg er pysatt. Du er død, sant? Jeg tror ikke det er alle man kan finne gullet fra. Jeg tror det benskranglene kan man ikke finne nå. Nei, vent. Sist. Først er jeg lurt av den der døra der. Jeg fikk den i trynet. Jeg skal ikke prøve å utløse den en gang. Jeg tror han som ligger der kommer til å våkne til livet. Hilde. Candle lights, faktisk. Skal vi se. Nei, det var ikke den boka jeg skulle inn på. Det er en litt sånn rar bug i Skyrim, at av og til, hvis du går inn i ei bok, så... Ok. Nei! Come on! Stinging. Var det en til, eller var han den siste? Ja, det er en sånn svingting i tang her. Vent. Nei, 10. Øksa mye bedre enn det. Jeg tror det faktisk er bedre enn det jeg har på de andre pilene mine. Takk. Men du... Ingen her, våkne opp. Håper vi er ferdig snart, for... hei. Kom da. Det var et veldig langt sverd du hadde. Det så ikke godt ut. Jeg ser en tæde bortpå.
tror jeg bomma. Faktisk. Jeg liker Roxanne best òg. Tjue! Hva mye øks gjør? 18! Hei! Kom da! Kom da! Ja! Den kuleste katta i den hula her. Luta jeg? Jo, jeg luta deg. Jeg hater døde folk. Jeg vil ut herifra. Jeg må være ute snart.